Det der er en video jeg har ventet i 2 år. 2,5 år for å legge ut. Dere burde glede dere til å se det vinner her. Dette her er et hockeyfight. Fy søren, ass, jeg... Vi var vittne til den. Det skjedde på Lillebrorens kamper. Den er syk. Håper dere liker videoen. Vi snakkes veldig snart.